Ja, sånn kan man også avslutte, Vise. Det var Blacken og Pete Cooper Band, og jeg finner ut at tida ikke verre her enn at denne andre siden på samme plate, som heter Sommerdekk og Automatgir, en helt sann historie faktisk. Den har vi også tid til. Blacken og Pete Cooper Band altså med Sommerdekk og Automatgir. Kaldt og glatt i 79 I hvert fall I omegn rundt Fredrikstad by En bil skled av veien som det alltid gjør Men noe som dette har aldri enn før For mens redningsmannskapene jobba på spreng Med å trekke bilen på veien igjen Kom en bil med blå lys rundt svingen og sklir Med sommerdekk og med automatgir Og redningsmannskapet stod stiv av skrekk Og klart ikke riktig å komme seg vekk Så den svart-hvite lørja pleier det mer Og fire mann havna på sykehuset Stakkars uniformerte sjåfør Nå måtte han inn til et lite forhør Han var nok litt redd for lappen sin da Som han trengte for å patruljere gågata